Halla, Torkel. Hallo, hallo. Hei, hei, hei. Jeg kjenner jeg så... Jeg prøver å holde et høyt overskudd, men jeg kjenner jeg har litt lavt blodsukker. Er du litt sliten i dag? Jeg er litt sliten, altså. I dag har jeg en liten sånn... Litt sånn flytende påfyll for å få opp nivå litt eller annet, i hvert fall. Nice, den var så bra. Så jeg har en liten... den var god, fytt i satan. Velfortjent. Etter lange arbeidsdager i siste da. Altså det er noe med når du på en måte ja, det beste er fysisk, men også bare sånn generelt utmattet etter en lang dag. Så den der ølen da, altså den er altså så god. Ja. Og så sånn som Steinar Sagen snakket om de gangene han på en måte syklet hjem fra jobb. Og så var han på en måte så stolt over seg, at nå fortjener jeg den. Nå fortjener jeg den. Det jeg synes jeg har hørt fra flere folk på Joe Rogan at det, altså det beste tidspunktet å faktisk konsumere alkohol, altså spesielt øl, er altså rett etter trening, for altså kroppen bare vuffer det bort. Ja. Så kanskje altså Steinar var inne på noe. Kanskje det, kanskje vi må gjøre det. Alright, du hadde tåteflaske? Ja, tåteflasker. Tåteflasker, ja, selvfølgelig. Flert av dette, ikke sant? Jeg drikker meg igjen da, vet du. Ja da. Drykka, drykka. Jeg er ikke Torkel True Drinks for ingenting. er det noen der kjent på det? Ja da. Snakk om det. Altså, den kjenner jeg ikke til. Nei, det var ikke det. Det er ingenting. Ah, ja. eller er det det? Jeg har faktisk testet også ut enda en ny måte å rekorde på i dag. Vi prøvde jo noe nytt forrige uke, og nå prøver vi noe nytt igjen. Ja. Nå prøver vi altså å rekorde hver for oss, sånn at nå vil jeg gjette på at dere hører Torkel bedre enn dere noen gang har hørt Torkel. Få se. Eller ja. Få høre, si. Ja. Og så må vi da på en måte synke disse sammen etterpå da. Det blir spennende, så det kan hende vi brått ikke er... Altså, det synes jeg er ikke synk. Kanskje er det Eirik Online Show i en episode? Jeg hører ikke meg i det hele tatt. Gjorde du en test recording? Ja, jeg gjorde det halvveis. Here we go! Altså, ser du at det er noen lydbølger som beveger seg i en test? Jeg lukket den, ja. Ja, det går... Når du styrte showet her i 177 episode, nå skal jeg også rekorde, så da kan det gå litt til helvete, tror jeg. Nei, det, altså det kan jo, altså det kan gå bra, jeg har trua faktisk. Du har trua? Jeg har trua på at det blir rekordet, altså jeg er veldig spent på hvor bra synk vi klarer å få til. Ja. Så om noen har noen tips til hvordan synke to lydfiler, som er en samtale mellom to mennesker, så altså, vi er velkomne for input. Men jeg tenker, jeg skal prøve å synke opp litt sånn litt, litt i starten, at jeg synker at det høres bra ut her, og så litt på slutten, og så bare sjekke litt på midten av hele podcasten, så hvis det funker, så er det jo good. Altså det er jo bare å line opp i starten, og så bare skippe rundt i episoden og høre. Ja, så hvis du hører episoden nå, og begge to snakker samtidig i resten av episoden, så har jeg fuck up. Majorly. True. Men hvis det er good, så har jeg gjort en god jobb. Men, da er du et geni, det kan du få lov til. Ja, det er et geni. Alright. Men som du sa, vi har holdt på 177 episoder med en type recording, og nå skifter vi. Så nå er det episode 178. Den går inn i historien, som altså, nå har gutta endelig fått ut fingrene og så prøver noe nytt. Det er nesten sånn der sesong 2 av siste 178. Jeg følte på en måte det skjedde en endring når du kjøpte mikrofon. Ja, det var først eller hadde du mikrofonen helt i starten? Yes. Og så jeg kjøpte starten, det med en gang, ja. Fuck, du er såpass rutinert. Jeg tror jeg hadde 1000 kroner gavekort på Ski Storsenter. Stemmer det. Det ble ikke så mye over på en måte. Men altså, jeg kunne jo brukt de pengene på andre ting. Men altså, mikrofonen har jo brukt det så mye ellers også. Så det er gull verdt, altså. Men hadde jeg også andre headset i starten nå, tror jeg? Ja, du har gått gjennom to headset, og nå på mikrofonen. Ja, for jeg hadde først en PlayStation headset, tror jeg, startet med. Mm. Og så gikk jeg over til det Sony 900 et eller annet headset, og så kjøpte jeg mikken. Ja.
Anywho. Yes da, har du gjort dine hjemmelekser? Det har jeg, vet du. Det har jeg, det har jeg, vet du. Har du? Jeg har ikke gamet, ass. Ok, ja. Altså, okay. Vi gamet jo helgen, og så skulle jeg egentlig gjøre det på søndag, og så bare, altså, jeg fyrte aldri opp, jeg ser den. Og ellers så, altså, har jeg ikke hatt så mye overskudd på kvelden fra meg, så jeg har ikke fyrt opp. Men altså, ikke at jeg ser på disse hjemmeleksene som noe stress. Ja, så. Men også, jeg kommer tilbake til hjemmeleksa, men jeg tror også egentlig den kan du også droppe på grunn av en ting. Så, spennende. Så det litt, yes. For at nå kommer det noen ganske sånne store hjemmelekser. Ja, som jeg faktisk har lyst til å teste ut. Ja. Så nå husker jeg det ikke i hodet, jeg bare husker det jeg leste dem, at oh, damn! Ja, jeg har det på nyhetene, så det kommer. Hva så bra. Men filmen vi har sett er Psycho fra 1960. Med en gang så hører jeg Psycho-låta til Post Malone i hodet. Oi, klarer aldri sangetitler, ass. Altså, jeg skal ikke prøve å på en måte lage... Erik, take it away. Det klarer jeg ikke, da må jeg fylle. Drikk mer. Yes da. Alfred Hitchcock sin Psycho, ja. Med Anthony Perkins og Janet Leigh. Ja. Gamle folk som er sikkert døde nå. For du som har sett noen andre Hitchcock, eller flere enn meg. Ja, det her var det ingen jeg hadde dro kjensel på. Ja, ok. Så her var det helt nye folk. For hvordan kommer denne inn i rekka sånn på årstallet? Jeg tror det er ganske midt i, eller litt, skal se, for det har jo... Og sånn som Rear Window, det var 50-tallet, mener jeg, husker jeg. Ja, for de første filmene så er det sånn fra 20-tallet og fram til 1976, så det er sånn han har mange filmer. Så ja. Det blir jo litt sånn midt på, da. Ja. Eller litt senere. Ja, faktisk. Ok, mot slutten, herregud. Mot slutten er det. Det er jo ja, sist, en av de siste 10 filmene hans. Ja, ok. Av 60. Alright. Så det her er jo den siste... Det er den eldste filmen hans jeg har sett. Ja, det blir det. Nei, eldste. Nei. Det blir feil. Det blir feil. Ja. Omvendt. Det blir den nyeste. Ja, filmen. Yes. Og han... Jeg har sett. Altså dette, yes. Altså vi har stålkontroll. Vi har stålkontroll. Ja, stålkontroll. Vi har stålkontroll. Vi har stålkontroll. Yes da. Anywho. Psycho handler om Janet Leigh sin karakter Marion Crane, som spiller en... Eller startet filmen der. Hun er en sekretær for et firma som... Type eiendomspenger, ja. Ja, det var et eller annet eiendom. Det var en fyr som kom med masse penger, som kjøper et eller annet. Han hadde alltid cash, $40,000 i cash. Han skulle kjøpe noe, og han drev og flørte med sekretæren. Han carrier ikke mer penger enn han hadde mulighet for å tape. Ja, han var sånn, yeah... Han var klyset, altså. Å fy faen, han hadde penger, ass. Altså, bare jeg trodde han hadde kunne få hvem han ville. Og så er det hun, Marion, da, som får oppdrag av sjefen hennes å ta vare på de pengene og sette dem inn i banken dagen etterpå. Så $40,000 i 1960. Det må være en god slant med penger, ass. Altså. Eller vet du, filmen startet før det igjen, for de skutte med henne og typen hennes på et eller annet hotellrom, og det viser seg at han er gift, han er sammen med. Da var det noe sånt. Mm. Den biten der var liksom ikke... Ja. Det var ikke så viktig, egentlig. Det var liksom litt backstory på sånn at de gjorde noe bad, liksom at det var der, og så at de hadde liksom planer, og han var gift og sånne ting, men... Og så, fremstår det litt sånn som en ja, hun er en god person i starten her, men så får hun de pengene og så bare tørner det hun da, at hun bare tar de pengene her og bailer, hun tar pengene og drar, forlater byen og bare kjører av gårde.
Og sier liksom til sjefen henne, eller at hun har vondt i huet som å dra hjem. Og så ser sjefen hennes den dagen at hun er ute og kjører bil, som er sånn, han stusser på det. Mystifisk. Ja, og så forlater hun bare byen og er ganske nervøs og blir stoppet på lutt. Nei, hun sover i bilen en natt, for det regner svært, og så blir hun stoppet av politiet, og politimannen lurer på hvorfor hun er der. Og da har hun som, nå har hun vært døgn fikk fra byen med alle pengene. Så nå er hun jævlig nervøs og slitt litt, sånn, ja, shit, hva skal jeg gjøre? Så det er til nærmeste, neste by, og kjøper en ny bil. Men politimannen er jo, har jo sånn følt etter og følt med på det. Så han aner noen ugler i mosen. Med at hun er up to no good. Yes. Og så drar hun videre, og så forviller hun seg inn på et nesten et nedlagt motell. Der er det bare en person som driver motellet. Ganske sånn intense scener fram til det. Ja, for det er sånn, hun er liksom, hun prøver liksom å, hun er liksom på flukt fra nå, og hun ser seg over skuldrene hele tiden, og vet liksom ikke, ja. Og så han politimannen her, han må jo altså være inspirasjonen til The Wachowskis for Agent Smith. Ja, ja, ja. Altså noe så jævlig. Eller ja. Agents generelt da. Ja. For jeg så bare en agent. Jeg fikk også en vibe fra en annen filmer også, sånn at han var noe bad med henne, men han var veldig sånn mystisk. Yes. Og virker litt sånn shady, men han var jo ikke det. Han bare hadde shades. Yes. Så kommer hun til Bates Motel og tar inn der. Der møter hun Norman Bates, en fyr som driver motellet. Han bor i et digert hus bak motellet. Han er sånn mye karisma, snakker mye, veldig hyggelig. Inviterer henne på middag, for hun lurer på om det er noen restaurant i nærheten, det er det ikke. Altså, takker hun ja til middag hos han. Så nå er hun tilbake på rommet sitt og pakker ut, så hører hun en diskusjon mellom Norman Bates og mora, at han ikke får lov å ha med seg noen dame, en stranger. Det høres ut som en insane, obsessed mor som skal ha stålkontroll på sønnen sin. Ja, ja, ja. Så mora her er han obsessed med å ha kontroll på sønnen, ja. Ikke noe kvinnefolk, nei. Så det er skikkelig sånn heated argument. Yes. Som hun overhører. Og så kommer han det med noen brøblingser, og så spiser hun da på bakrommet på kontoret hans da. Den har mye sånn utstoppet dyr. Så har han ikke også det på en måte egentlig var en sånn type hobby nå. Ja, ja, ja. Det legger han ut i de lange og flate og det hele. At det her var nesten mer enn hobby. Jesus Christ. Ja, så nå begynte creepy vibes å komme. Med at den liker å støffe ut dyr og sånt. Og fugler som, da er det av fugler, stuffed birds, det var det han drev med. Og selv om det er to fremde her som snakker, så kommer de inn på sånne dype temaer om hans forhold til mora hans og ja. At hun liksom, han, sånn nesten anfall, at han må dra fra og sånt, men ja, så er det plutselig litt sånn heavy talk. Og så går hun igjen og tar en dusj. Det var en gammel scene. Ja, men det her er en sånn ikonisk film. Ja, altså med lydene. Ja, ja, ja. Så jeg visste jo hva som kom til å skje her. Det var ikke noe sånn sjokk, men likevel så må jeg tenke på at 1960
på første gang. Og så må han sikkert vært skummel som faen. Ja, ja, lyden jo så insane, sånn kommer der noen kniv og stabber jo masse. Ja. Og det også sånn, ser, det gøy når det svart-hvit, og så skildrer det dette. Det, ja. Eller jeg så i svart-hvit, hvertfall, den er unkøtt. Ja, unkøtt svart-hvit, ja, selv. Men vi ser jo ikke hvem det er som dreper henne, men vi antar at det kanskje er mora eller noe annet. Altså, det er hvertfall ikke han fyren som det ser ut som. Nei, det er noen i... Med mer hår og... Annen frisyr og... Ja, eller en kjole eller noe annet, akkurat. Ja. Altså, nå klarer jeg ikke å etterligne den lyden, men det er den, på en måte den der alle i hele verden forbinder liksom en sånn skummel ting. Ja, ja. Det er sånn skikkelig høy. Yes. Jævlig. Det er så cheesy, men altså det var ikke cheesy da, men det er cheesy nå. Fordi ja, ja, det er på en måte noe som har blitt brukt i 50, 60, 70 år. Ja, ja, og så er det andre sånne, det er sånne homasjer, eller at hvis blir vist eller brukt enten comedy, i comedy eller et eller annet da. Så det, vi har jo sett det før. Og så kom jo Norm Bates inn på rommet og ser jo, og han bare, ah, shit. Litt sånn panikk. Mm-hmm. Og løper av gårde, og så kommer han sånn tilbake med en, med mopp, og begynner å ta like ut av badet og... Vi får se hele clean-up-prosessen, altså. Ja. Tar ned den badegardina, holdt jeg på å si. Hva heter det? Sånn badeforeng. Ja, det blir jo dusjforeng. Dusjforeng, faen ikke sikk. Vi bruker det til å pakke henne inn med og putter henne bak i bilen hennes og pakker alt av klær og alt hun hadde med seg inn i bilen hennes. Kjører av gårde inn i en sump. Bare kjører bilen inn i sumpen og bare ser bilen bare forsvinne ned i sumpen. Yes. Ja. Og så får vi jo sett tilbake i byen at det er noe privatlivet etterforsker som nå har begynt å etterforske. For skal, de, ja, det er noen penger som er borte. Han som har gitt fra seg de 40 000, han har da ansatt en piratetterforsker for å få tilbake pengene. Han etterforskeren, han er først og følger etter søstre hennes, som er å oppsøke typen to Marion. Og der kommer etterforskeren liksom og prøver å få mer svar. Men ingen av de, ikke søster eller typen, har jo noe med å gjøre, så han tror på dem og begynner å finne ut av hvor hun har dratt hen, og så kommer han jo da til det motellet. Mm. Så her burde jo være en scene der han er på spor av bilkjøp og sånne ting, men det er det jo ikke. Men det er enda at det er den veien han går, da. Altså... Det skjedde på en måte så brått at han bare var der. Han var der? Ja. For altså, han er i byen, og så... Første gang jeg så det, så var det sånn... Altså, jeg følte han hadde gått glipp av noe. Mm. For det... Jeg skjønner jo poenget i starten her med å følge henne gjennom byen der og kjøpe en ny bil, og at hun er stressa og er liksom på flukt, men det har jo ikke noe hensikt i resten av filmen. Mm-hmm. Men jeg må liksom bare tenke at det er der han har følt opp sporet, da. Ja. At han har vært innom byen og... Men også er det også litt vanskelig å begynne å stoppe innom alle bruktbilskjappene og bare, hei, har du solgt en ny bil i det siste? Mm. Har det vært mistenkelig? Så er det sånn, det er jo ikke... Det vil jo være merkelig det også. Yep. Så ja, han bare dukker opp på motellet og bare begynner å snakke med han Norman Bates. Her er jeg. Her er jeg. Og han får jo sett i boka hans, og han ser jo at hun har
fylt inn med et falskt navn, og da for han nekter jo, eller han sier at han ikke har sett henne, etter å se på bilder av henne, og ikke hatt noen gjester der på flere uker. Altså han var så dårlig til å juge. Ja, ja. Og så når han sier at det er, han har fått også med håndskriften hennes, så han kan sånn lett finne ut at det er hun som har skrevet. Og da bare, åja, ja, hun, ja, ja, ja. Da klarer han liksom plassere og at hun bare dro flot dagen etterpå. Ja. Dårlig på huget. Så han er sånn mistenkelig, men han gir nok informasjon, men han etterforskeren har jo sett at det er mora i vinduet. Så han vil jo snakke med mora også, men da Bates veldig sånn, nei, veldig overbeskyttende og ikke vil at den skal snakke med henne. Mm. Altså, går han etterforskeren og snakker i telefonen, ringer han søstra og forteller at han har finnet ut noe, men at han skal prøve å snakke med mora. Og så fuck, hvordan er det han blir drept han da? Jo, han går opp til huset han. Yes. Ja, det gjør han. En trappeseden han, vet du. Ja, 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 det er det. Herregud. Det er det, vet du. Jeg var faen klar til å ikke plassere oss når han da. Så han går opp huset, opp trappa, og så kommer det et menneske ut en dør og overfaller han, og detter ned trappa og dør. Det var en morsom scene, for å være ærlig. Og så ser vi den i, det er bare en sånn køtta til igjen at Norman Bates står bare og ser på en bil synke ned i sumpen. Yes. Så er det sånn, ja, another day, another body. Yes. Ja da. Been så, here before. Yeah, been here than that. Og så er det tilbake igjen til byen med søstre og typen til Marion. De er bekymret. Han typen drar til motellet. Eller drar han bare til, jo, han drar dit, og så er det ingen der. Ja, han driver og roper sånn, etter han, jeg holdt på å si Bradley, ja. Guest, men jeg husker ikke helt sånn navnet på han privatdetektiven. Det var noe sånt da. Ja, Bradley Guest, sure. Ja, det var ikke langt enda, tror jeg. Arbogast. Ja, ikke sant? Altså, det var nesten, spør du meg, altså. Ja. Ja, for det da, Bates er vel da å ordne opp i det like, eller er det kanskje det han... Ja, han står nede ved sumpen, så vi får se en sånn creeper shot, hvor han på en måte hører at det er noen som roper etter han private etterforskeren, ja. Sånn typen, han bare drar igjen. Så drar han til sheriffen. Han sitter, ja, der etterpå og snakker med han og forteller om hele hendelsen. Og forteller at han også har sett mora til Norman Bates oppe i vinduet. Spooky. Men den forteller at hun har vært i grava i 10 år. Mm. Så det kan ikke være hun. Så bestemmer de seg da å dra og han og søstra dra og bukke et rom, snakke med Norman, og nå er Norman veldig svaret stikk på noen spørsmål, vil bare ha dem vekk. He gives zero fucks. Ja. Og det var en plan om at søstra skal gå opp til huset mens han typen av stålen og snakke inn, men ja, så hun snikker seg opp dit, lusker rundt i alle kriker og kroker, finner det soverommet der det liksom har ligget i noen i senga, skikkelig sånn der nedsunket madrass. Det er en ganske fancy rom også, ass. Ja, veldig fancy. Men så kom, ja, så skjønner Norman Bates det og slår han typen ned. Litt sånn teit slåssing, men ja. Sånn er det, vet
Yes. Det er som man slåss på 1960-tallet. Yes, sånn var det bare. Riktig. Yes. De hadde ikke lært seg jiu-jitsu eller noe. Suckers. Sucks. Han løper opp til huset. Hos søstra gjemmer seg, løper ned trappa, ned i kjelleren. Finner mora i en stol. Hun sitter med ryggen til, så snur hun, og det er jo et gammelt lik. Mm. Og så har bestscena Norman Bates løpende trappa og roper I am Norman Bates. Med parikk og i en kjole. Det er sånn, hva faen. Det var interessant, det var spesielt. Det var en spesiell scene. Ja. Med en kniv, og så kommer broren, typen, og ja, får lagt den i bakken. Jeg satt og tenkte på det når han, eller når hun altså snudde på den stolen og så like til mora da, i den hodeskallen, og så tenkte jeg, altså, hvor skummelt må det ha vært å se det på kino i 1960? Altså, det må ha vært så jævlig skummelt. Ja, det må ha vært freaky. Yes. Og så kommer Norman Bates og bare roper I am Norman Bates. Som er sånn, why? Ja, altså, jeg skjønner ikke det. Jeg skjønner ikke det, fordi han, ok, og så får vi liksom lært at Norman ble fengslet, og at han er helt fucked. Yes. Med at han har to personligheter, og at han er mora. Godt sagt. Sånne ting. Ja. Men at han da roper I am Norman Bates, det skjønner jeg ikke. Nei, den klarer ikke jeg å forklare heller. Det er vel kanskje å prøve å overbevise seg selv. Jeg er med på den at det er mer for å overbevise seerne hvem vi ser der. Mm. At man skal skjønne mer tydelig at hvem som har kledd seg ut. At det er Norman Bates. Det er det eneste jeg har sagt. Fy faen, logiske, jeg tror det er det. Ja, men det er det eneste jeg sitter igjen med, at det er ikke noen annen grunn til at den skal rope I'm Norman Bates. Altså, det kan faen meg henne. For jeg håper ikke det er sånn. Ja, for nå hadde han på seg parikk, han hadde på seg kjole. Nå har han, nå, da, i hans huda, så er han mora. Han skal ikke da rope I'm Norman Bates. Da er han. Så det eneste jeg sitter igjen med, da, er at det må være at Hitchcock, eller folk er så dumme, simplifiserer at her er det en person med flere personligheter. Se for deg en sånn scene i Tenet da. Ja, eller den filmen, jeg har ikke sett den, men den der Split. Ja. Er det ikke sånn 100 forskjellige personligheter altså, der? Det, du vil se hele den trilogien der, altså. Ja, ja, det er en opplevelse. Hver gang han skal rope ved navnet sitt, hver gang han er en ny karakter. Ja. Men det er det som er så kult, at han har så god skuespill, at han kan spille så mange roller. Og så er det Anya Taylor-Joy. Ja, stemmer det. Ja, siste scene er liksom på politistasjonen med en psykolog som går gjennom hele, har tatt en analyse av Norman Bates. Han har kommet til en konklusjon ganske kjapt, nesten bare etter en samtale. Mm. Så det er sånn, ok, straight to the point. Mm. Advanced medisin, nei. Yes. Så her får vi på hele forklaringen med at han er insane. Jeg tenker bare hvor kult det var på 1960-tallet, men akkurat nå så er det sånn, det er jo ting vi har sett altså en milliard ganger før. Ja, men det her har vært sånn, det er jo OG-filmen. Ja. Så det er jo altså dritkult. Det er basert også på en bok også, tror jeg. Ja. Ja. Bok fra 1959, så året før bare. Ja, all right. Jeg skjønner hvorfor du driver og ser gjennom alle disse gamle Hitchcock-filmene, ass. Ja, det er jo liksom sånn, det er et jævlig filmhistorie, sånn filmen man må se en gang, føler jeg. For disse OG-momentsa. Ja, altså, det er filmen her som har inspirert så mye vi har sett i ettertid, da. Mm. Og det å se liksom hvor det kommer fra er jævlig kult. Jupp. True that.
Men bare prøve å sette seg inn i at det er film fra 1960, og hvordan var det å se den filmen her da? Ja. It was a different thing. Ja. Det var før korona også. Ja. Det var det. Godt sagt, godt poeng. Yes, da. Ja. Ja, men gud, jeg er... Altså, det er jo sånne... Denne har ligget i lista mi i mange år, bare fordi at det... Mm. Altså, it's a thing. Men jeg vet... Gud, du vet når jeg hadde sett den, hvis du ikke hadde puttet den som hjemleks. Den Rear Window, husker jeg det jo... Altså, jeg husker Reddit postet den sammen med den... den pandemifilmen jeg faktisk så. Contagion. Ja. Ja, jeg så dit og ble det var sånn, altså for uke 1 i korona eller noe. Ja, ja, for, ja, ja, den husker jeg postene så jeg. Det var sånn gode koronafilmer. Ja. Så altså, da la jeg Rear Window i lista for å altså, se den ganske sånn, relativt kjapt. Men det gikk fortsatt litt sånn tid før jeg sånn. Jeg tror den rakk å være en runde på avstemming også før jeg sånn. Ja, for vi har hatt noen avstemning med noen Hitchcock-filmer. Og så var det jo den ene vi så. Den... Hva heter den da? Dial M for Murder, var det den? Ja. Ja, det var en lekse. Mm. Ja. Jeg må si at favoritten min er Rear Window hittil, ass. Den synes jeg var fucking sweet. Ja. Det er lenge for mulig, følte jeg meg jo dum når jeg sa. Ærlig, fortsatt er vel den riktig best, tror jeg, ja. Alright. Ja, det har vært en del bra Hitchcock-filmer jeg har sett nå. Det er jo Hitchcock, så. Det er jo en del bra. Alright. Yes. Alright. Er det noen kule facts eller noe sånt? Kanskje ikke, det er for gammelt, kanskje? Ja, det er en del facts her. Jeg har ikke lest meg gjennom så mye. Nei, da trenger jeg kanskje ikke sitte og scrolle heller. Det er sånn, det er sånn detaljer som jeg ikke jeg får med meg egentlig, men sånn som klær noe, og ting å ha på seg, som i starten her, så har hun på seg sånn... hun, første vi ser er jo at hun har en hvit BH, og hun har en hvit veske, men etter å ta pengene så er det mer sånn mørkkledd, for da har det gått fra good til bad. Så det er sånn sånne ting som jeg ikke har lagt merke til, som jeg har lest meg. Det tenkte jeg ikke av meg. Eller, og, nei. Og så ser vi det svart-hvit, altså, liksom, altså vi ser om det er mørke eller lysere klær da. Ja, du ser jo hvis du har helt svart kjole eller helt hvit kjole. Mm. Ja, fordi det er svart-hvit. Yes, nettopp derfor. Ja, ja. Nei, men ja. Har du sett noe mer? Ja, jeg har sett et par film til. En annen gammel film er, også, er Yojimbo. 1961. Fantastisk. Det er en Akira Kurosawa japansk samurai-film. Med Toshiro Mifune. Yes. Yes. Sounds about right. Jep. Vet du, vi har sett han i andre samurai-filmer. Helt sikkert. Ja. Ja, for han er vel i... Altså, jeg vil gjette på at det er den siste filmen som vi så sist, vel, hjemmelekse. Altså, Kurosawa. Ja. Så der vil jeg gjette på at han hadde med seg mange han hadde hatt i andre filmer. Hvis jeg skal gi, altså det er bare ren gjetting. Ja, jeg tror det kan stemme. Det var storslagen. Ja. Yojimbo, det er en, ja. Yojimbo betyr bodyguard, tror jeg. Ja, jeg tror det er det, at han er en livvakt samurai. Mhm. Så han er, folk kan ansette han som en bodyguard for penger. Så han, vi følger han at han kommer inn til en by som er splittet mellom to gjenger.
driver med noe gambling og noe bad stuff. De snakker bare om at de driver med gambling og at de er bare bad guys egentlig, de to gjengene her som er mot hverandre. Okay. Så han ser det på en gyllen mulighet å tjene masse penger. Så han prøver liksom å bli ansatt den ene gjengen, og så tar han penger fra dem, og så gjør han nesten motsatt av de andre. Så, og så prøver han også å, for han er en sånn good guy, så han vil jo få dem til å være mot hverandre, så den, men han vil også tjene penger. Så det filmen er liksom at han tjener penger på å være bodyguarden til begge innimellom, og få de gjengene mot hverandre, uten at de skjønner at det er han som gjør det da. Det funker sikkert til det ikke funker lenger, tenker jeg. Yes, det kommer til det punktet. Så det er ikke så komplisert film, så det er ganske rett frem sånn at det er det det er, at man går litt frem og tilbake mellom de to gjengene, til det kommer på det punktet at det går litt herlig til at han blir bøstet. Mm. Og at han må da komme seg litt vekk og komme seg unna. Og ja. Så det er egentlig filmen. Og ja. Såpass, ja. Men, ja, men den var ganske kul. Avslutning som er en sånn, det er jo kule gamle samurai fighting, så det er jo 1961 igjen da. Så, men ja. Ja. Jeg merker at det er ikke like lett for deg å fortelle om disse gamle filmene, for at plottet er ofte altså veldig rett frem. Yes. Og så er det med den der, altså, at det er en klassiker, og at det er det visuelle på en måte. Ja. Og storyene har vi sett mer moderne versjoner av. Ja. Det var artige karakterer, og han der som har playa begge sider, så det var kult. Og det var noen fighting-scener som var litt artige, og avsluttet ganske heftig med en sånn liten battle i den lille byen. Ja, så det var alright den. Og så fikk jeg litt sånn, den er fra 1961, så det var også den tida med en sånn spaghetti western er jo fra den tida også. Ja. Som jeg fikk litt feeling på. Som jeg tror det er, ja, det var, ja, skal vi se. På Wikipedia her står det: It was unofficially remade by Sergio Leone as the spaghetti western film A Fistful of Dollars. Ah, heisan. Yes, så det er vel den første. Den så vel du også. Den så vel du. Den så vi faktisk sammen hjemme hos deg, sammen med Henrik. Ja. Så det er den storyen der. Det var da vi spiste på disse bretta dere har, vet du, og Henrik tok det. Ja, ja, ja. Stem. For der også er det en annen bounty hunter-aktig, og så kommer han vel til en by, og så er det en kvinne innrød og sånne greier. Mm. Ja. Så jeg fikk veldig den feelingen, ja. Da skjønner jeg det også, ja. Mikker det sens? Ja, mikker sens at jeg fikk den feelingen. Men det var kul, den. Nice. Kurosawa. Kurosawa. Så har jeg sett en film til. Den er nyere. Den er faktisk fra 2021. Nå, jeg hørte ikke filmen, navnet på filmen. Jeg sa ikke kanskje heller. The Dig. Ja, altså den har jeg hatt liggende. Altså, han ene jeg følger på Twitter som er veldig liksmaks, men han tweetet om den. Var det helgen eller rett før helgen? Så da la jeg den til. Ja, den kom 29. januar, så det var vel fredagen, ja. Ja. Ligger på Netflix. Men da, hvis du har tenkt å sende, så skal jeg bare si hvem som har regissert, ja, og er med. Altså, jeg vet ikke når jeg kommer til å sende, men du må gjerne også legge frem litt. Ja, jeg kan legge frem litt plott også. Regissert av Simon Stone, som jeg nå ikke... Skal vi se, hvem er du? Regissert The Turning... Og The Daughter. Som jeg aldri har hørt om. Med kjente skuespillere som Carey Mulligan, Ralph Fiennes, Lily James og andre. Ja. Alright.
satt til 1938. Jeg tror det var 38 eller 39. Det var rett før krigen. Så jeg tror det var, ja, 39 da. Ja, 38-39. Så det er sånn rett før krigen. I det er en liten sånn landsby, eller remote landsby i England. Så vi følger han Ralph Fiennes, som er en excavator. Han er ikke arkeolog, men han er sånn, han graver. Excavator. Ja. Excommunicator. Ex. Ja, det var dårlig, dårlig rim. Ja, det var det. Så han drar til en remote sted i England og får oppdrag å grave opp noen sånne burial mounts, sånne hever. Ja. Ja, sånn som det vokser blomster på i lignende serien. Ja, sånne. Stemmer, perfekt. Så det er en dame som eier digert mål med land egentlig, med stort område, Airo, og hun ønsker da at han skal grave opp det. Så det er egentlig filmen, at han begynner å grave det. Ha! For en pitch. Så det er egentlig hva befinner seg under der 1939, rett før krigen. Så går det tid og en bunker. Nei, jeg vet ikke. En Tyrannosaurus Rex. Ja. Ha. Nei, men spennende. Den, altså, det er kult når det er nye filmer. Så jeg har den, og så har jeg allerede valgt hjemmelekse. Så også er den, jeg tror han teknisk sett kom i fjor. Men også ny. Altså, jeg må se den relativt kjapt, ass. Ja, men jeg likte det digg, så den kan du se. Du skal på. Se filmen. Det er så sjelden at det, på en måte, Netflix slipper filmer som er sånn, oh my god, burde du se. Men i fjor så var det jo to som jeg synes var veldig ordentlig. Altså. Ja. Altså i ja, forhold til på en måte gjennomsnittet. Ja. Altså jeg har ikke merket han med noe enda. Men det er sånn all right film å se. Ja. Ja. No, right. Det er sånn good. Nice. That's all you need. Ja. Mm. Det er det jeg har sett av film denne uka. Alright. Jeg har ikke sett flere filmer. Jeg har heller ikke notert meg noen nyheter. Nei, ikke heller. Nå. Da har det sikkert ikke vært noe spennende. Det har sikkert vært noen utsettelser eller noe sånt, men det har vi sikkert snakket om det før. Er det noe? Sikkert noe. Ting kommer en eller annen gang. Ja, ting kommer når det kommer. Ja. Cyberpunk. TV-serier da? Yes, WandaVision. Yeah. Jeg har sett alt nå, ja. Ah, så bra. Yes. Det var, altså, hvis vi ikke hadde sett nyhetsepisoden nå, så hadde det vært vanskelig. Ja, ja, ja. Men jeg har sett... For nå, altså... Nå skjedde det. Ja, nå fikk vi fikk vite mye her. Det er jo lurt på det, liksom, hvor langt du kan dra det her. Altså, det var sykt spennende, og det var veldig inn i det. Mm. Men det var sånn... altså, det begynte... Episoden før det, så begynte det på en måte... Da brøt vi denne... Veggen, kall det da. Ja, for da kom det en karakter som snakket om Ultron og sånne ting. Så fikk jeg sånn, holde shit, nå er det noen som vet om det. Og de andre navnene begynte å acte weird og, eller det var alltid weird, ja. Da, men det var sånn ekstra weird. Ja, det var sånn, program som kjørte så mye feil her, det var sånn shit, det er noe som er noe feil her. Yes. Så da var det noe mystisk, sånn, hvem faen er hun? Ja. Hvor er vi igjen? Ja. Så er den der slutten på en måte, nest siste, eller nest nyeste episoden, når vi på en måte bevegde oss, altså på en måte, vi fikk den bekreftelsen på at vi er innenfor et område, så, ja. Men der var det jo så mye biler og sånn, så jeg tenkte liksom at alt var på en måte sånn,
at de visste om det, hadde kontroll på det og sånn, overvåka det. Ja, så, eller, ja. Fikk jo se neste episode, og da var det så fett, for at da var det jo altså flere kjente fra MCU. Så vi fikk jo dama fra, fra Thor. Ja. Og så fikk vi han han er etterforskeren fra Ant-Man, han som ville lære seg magic. Og her så har det faktisk lært seg et kort triks som var så fett. Så, det var den der FBI-fyrene. Ja. Nei, det var kult, ass. Og det er så dette, altså, det ble veldig dark, og det synes jeg, og det er så fett. For at det, alt er jo i, alt er styrt av, av Wanda. Det er hun som har på en måte altså, tatt over hele denne byen, og så skapt sin egen lille verden. Det er sånn, ingen husker at det har vært en by der før. Ingen som har noe som helst connection med den byen lenger. Har sånn, for hun har tatt over Westview eller noe, og så var det politiet der som, fra Eastview eller noe der for noe, som ikke visste om den andre byen, og sånn, ok, hva faen har skjedd der? Ja. Så nå følte jo hva heter hun da? Monica? Ja. Rambo. Yes. Som er da altså datteren til hun lille jenta i Captain Marvel. Ja, for hele det sword-greiene der, det var sånn, klarte jeg ikke å plassere. Altså, det er, en, det er Shield and Sword, ikke sant? Ja, ja, jeg, måtte, jeg skjønte jo det, det er jo liksom på den andre avdelingen da. Men, it's another thing. Hørt, ja, jeg hadde liksom ikke hørt om det før. Nei. Så det er sånn, ja, kult, kult. Ja. Det var eneste jeg hadde satt til, ja, kult, sword. Men at det var datt, det, den, den, det er nytt, nytt for meg, eller ja. Så jeg har ikke catchet opp at fra da Captain Marvel-ting der. Hvorfor koblet jeg da? Du har bedre hukommelse da? Hvis ikke det ble en, altså må ha vært en, når hun var, når hun, altså, for ikke snakke om hvordan episoden fucking spinte da! Ja, for jeg skulle ikke til det at hun, hun Monica der er, var jo en som har blitt forsvunnet. Og det her er det første gang vi ser blipt? Blipt, ja. Jeg tror de snakket om det i Spider-Man nå. Den ja, siste, ja, ja. Etter da de coina det ordet. Riktig. Altså her, i Endgame, tror jeg. Ja, var det det? Ja, for da var det jo, altså ja, da, men da kom de over tilbake og så fighta dem så ferdig. Var det ikke noe mer blipping da? Eller snakket om blips? Ja, blippinga er jo de som altså ble borte og kom tilbake igjen. Så det, jeg vet ikke, jeg lurer på om de snakket om blipping og, i Endgame. Ja, kanskje. Altså i starten av filmen. Ja. Maybe. Ja, kanskje. Men ja, hun har vært blippa. Så hun kommer da tilbake på et sykehus og er liksom litt sånn fra seg, løper rundt og lurer på hvor mora hennes er hen. For hun har tydelig sittet da sammen med mora si på sykehuset. Mm. Og finner da legen som har vært der og sier at hun, Monica, har vært forsvunnet i 4 år. Ja. Og at mora har vært død i 3 år. Ja. Så er det sånn, ok, shit. Og det er kaos, for det er mange som kommer tilbake. Altså, for, altså når vi får se folk komme tilbake, det er jo kaos. Det tok meg rett tilbake, altså, til den der feelingen vi altså, satt med i et år, og den hypen vi bygde. Å, det var så fett! Og der kommer Marvel til å ha oss pinned så lenge de vil, altså. Og, ja, det, jeg synes det var så fett. Altså, jeg lurer på om det var her når hun drar på kontoret. Altså, det var, må ha vært der jeg plukket opp hvem hun var. Jeg klarer bare ikke å huske nå hvordan jeg koblet det. Ja, fordi jeg klarer ikke å, men jeg må si at jeg husker lite av Captain Marvel nå. Og navnet på de andre folkene. Ja, altså navnet koblet jeg ikke. Men du klarte å koble at det var, for det var noen space-greier, mens det er sword-greiene. Mm. Det virket som noe space-shit. Men ja,
At det var noen Captain Marvel-stuff, det klarte jeg som ikke å plassere. I don't remember how. Kanskje jeg bare snakker piss, men altså, jeg tror ikke det. Nei, ja, men det kan stemme, det. Det passer jo. Det har vært litt sånn space-ting med Captain Marvel. Yes. Ja, kommer da til S.W.O.R.D. Får oppdrag med å finne en missing person-greie. Drar til da Westview, eller om det er Eastview, jeg husker ikke helt. Hvem av de begynner? Møtte på han Jimmy FBI-fyren. Jimmy Wu. Wu. Og sender opp en drone. Et helikopterdrone. Og den blir borte. Yes. Og så går hun nærme og inn i det nesten som et magnetisk felt som bare blir sugt inn i. Mm-hmm. Og gone. Og så hopper vi vel fram en ukes tid, og da har jo da styrket fra alle mulige divisjoner, vet ikke jeg. S.W.O.R.D. og FBI og CIA og alt mulig rart sikkert samlet. Det var ganske mange etater, ass. Alle bokstavene samlet. Yes, helt riktig. Hele alfabetet på plass. Hvor gamle er vi egentlig? Snart 29, dessverre. Snart 29. Ja, det er synd egentlig. Det er synd. Og så er det hun Darcy Lewis, er det hun heter, Kat Dennings fra Thor. Hun kommer der og får satt opp en gang, for hun finner noe. Hun driver med noe science stuff og plukker opp noe TV-signaler, får tak i en gammel TV og skrur på den og får inn da WandaVision på TV-en sin. Og her må vi altså bare akseptere. Ja, altså, det her er det da. That's a thing. Ja, men det er sånn, hun sitter nå og ser på første episoden som vi allerede har sett. Ja, som er, ja. Og nå er vi på episode 4, og her sitter Darcy og ser på episode 1. Ja. Gjennom TV-en, og det er sånn, holy shit. Så nå faller det bitlet på plass. Fett. Ja. Og så får vi på en måte se altså mot slutten av Wanda. Altså det er som hun på en måte har bare bestemt seg, eller overtalt seg selv da, på en måte. Hvis du skjønner hva jeg mener, at ting er ekte, altså må, er det jo så ja. Hjernevasket av seg selv at det, ja, det er det jeg også tror at hun, det er sånn hun er som, ja, det er sånn hun takler Visions dødsfall på, er å skape seg en fantasiverden der han og hun lever lykkelige i alle sine dager. Ja. Med, ja, en sånn sitcom-verden fra forskjellige 10 år, som bare går sikkert på repeat. Mm. Så. Men altså, når hun begynner å våkne opp litt, og altså, hun ser Vision som vi så Vision sist, mm. Så var det veldig dark. Og altså, ja. Så var det bare sånn, oh my god. Ja, men nå klarer jeg som å steppe vekk det, og så er det tilbake til. Ja, og så at vi da fikk på en måte tilbake til han mannen som kommer til å komme lokk og sånn. Ja, ja, ja. Først var det den helikopteret som hun kjørte inn i, og så var det han beekeeper-fyren som dukket opp på kommelokket. Ja. Og så, ja, alt faller liksom på plass. Radioen som snakket til Wanda. Ja. Alle de på en måte små tingene vi har plukket opp hele veien. Ja. Men jeg må si at det, altså, folk slakter, det er så mange som har slaktet den serien her, frem til denne episoden. Oh my god, idioter. Og da denne episoden kom, så bare, folk bare, det er sånn, se litt mer enn første på det. Du må skjønne at det er litt. Det er som å se første halvtime av en film, og så bare, nei. Ja. Altså, du må ja. Se for det. Men det er jeg da, men altså, jeg er spesiell. Ja, spesielt når liksom, du har den der mystiske over det hele. Mm. Sånn, ja, da, hvis du ikke vil vite mer, da, så slutt å se da. Ikke bli overrasket når det skjer da. Det er sånn, åja, det var bedre ja, enn det. Jeg synes det var corny i første episode, men selvfølgelig så falt alt. Plass. I loved it. Ikke sant?
Men altså, dette er en... Jeg må stadig dobbeltsjekke nesten hver uke, men altså, det er en miniserie på 9 episoder, altså, that's it. Mm. Og, altså, den har jo a part to play, det vet vi jo. Ja. Så, altså, det kan man sikkert lede liksom opp til at hun, altså, de må avslutte Vision-kapitlet for Wanda. Altså, mm. enten avslutte hun, eller dra hun inn i noe annet, da, jeg vet ikke. Men, nei, jeg synes det er fett. Jeg synes det funker. Ja, ja, ja. Så, ja. Nei, awesome. Awesome sauce. Og så sa jeg det kom nye episoder av Shameless. Ja, eller bare kjapt snakket, sa jeg at jeg hadde sett Legends-greiene, så jeg det sist. Nei, du sa du skulle. Ja, ok, da, ja. Nå har jeg sett det. All right. Ja. Hype-building. Ja. Litt sånn hype, det var noe kult det. Ja. Det var bare det. Ja, ja, det er bare det. Men det er kult at de, det er noen som skal fortsette med det hver gang. Ja, så det er kult å følge med på. Ja. Shameless. Ja. Shameless. Episode... Ja. Nei, ja, jeg må prøve å åpne episode-guiden her. Don't remember, ass. Episode 5. Mm. Er det nå? Det er fordi det var fortsatt 8 episoder skulle komme. Altså, for nå, eller er det 10? For nå har det kommet flere titler på de siste episoden her også. Altså, den siste episoden heter vel Cancel, var det ikke da? Ja, men nå har det kommet en episode som heter Survivors, som er episode 9, og DNR, som er episode 10. Og så i IMDb så stod at det skal være 12 episoder, og de to siste står det ikke noen navn på enda. Da er det vel sikkert. Men det stod lenge at... Men det, lenge stod det at det var cancelled, som var siste episoden. Hmm. Så ja, ja, vi får bare nyte det så lenge det varer. Yes. Ja, for det er at det, jeg synes det funker jo fortsatt som faen, altså. Ja. Men... Jeg merker jo at det går mot slutten med at det, både nabolaget... Sliter med å få kontroll på, og Lippodama ble jo kastet ut snart av leiligheten sin. Lippa hatt det så jævlig, ass. Ja, aldri noe... Og nå knakk de øl. Mm-hmm. Bare sånn, fuck it, nå mister han jobben, mister huset, mister alt, liksom. Da bare, fuck it. Yes. So sad. So sad. Altså det skjedde ting og tang. Mm. Igjen så er det på en måte tilbake på den der at det, så er det, man nesten må se det, ass. Ja. Men det irriterer meg. Irriterer meg litt. Ja, og det irriterer meg mange år. Ja, altså, men det er sånn. Ja, er det da. Hun er Hun er irriterende. Hun er datteren til faren sin, for å si noe. Ja. Hun er veldig egoistisk. Ja. Det har hun på en måte vært opp gjennom hele veien, og alltid på en måte sett på Fiona, bare sånn, jeg vil være bedre enn deg. Ja. Og så er det sånn meg, meg, meg hele tiden. Ja. Hele tiden. Mm. Sånn, ja, yes. Må nesten bare se det. Yes. Ja, det er litt sånn, altså. Har du noen nye... Ja, har du sett noen flere ting da? Ja, nå har jeg sett ferdig en serie som jeg har hatt gående en stund. Ja. Så nå er jeg endelig ferdig og kan begynne å snakke om den. For jeg, dette er den jeg på en måte har, som var den neste på lista som jeg bestemte meg for å se. For jeg har jo på en måte følt i Expanse underveis som fortsatt går. Og ser litt rann som Clone Wars. Jeg må innrømme at det går veldig sakte med Clone Wars. Men ser det litt sånn sporadisk. Ja. Men den nye serien jeg har sett, den kom i fjor, og har blitt renewet for en sesong 2. Og Arcreata skrev jo også en del av episodene regissert av Gareth Evans, som er han som har laget The Raid-filmene. Ja. Så dette er hans serie Gangs of London. Gangs of London? Yes. Ok.
I sesong 1 så er det 9 episoder. Og ganske sånn midt i der så får du altså en episode som er kunne vært en standalone film, altså. Oh, ok. Yes. Det var sånn holy shit action. Og det er, altså, det er nesten hver episode er det en sånn Gareth Evans action. Men, det er sånn lang take å bare kjøre på. Ja. Men vi har Joe Cole som spiller en av hovedrollene som vi kjenner fra Peaky fucking Blinders. Yeah, Peaky. Det er han som døde i Peaky Blinders. Han broren som døde. Så han spiller på en måte one of the main guys. Så har vi Lucien Msamati, som også var en sånn veldig kjent tryne. Altså, de alle har sikkert vært med i Game of Thrones, så for alt jeg vet. Jeg så han Lucien sist i His Dark Materials. Han har også vært i Game of Thrones, selvfølgelig. Ja, Tabu. Kanskje Piraten? George. Det var Piraten. Ja. Det var The Smuggler. Ellers har vi også Mama Stark er med her. Hun spiller også mora her til Sean Wallace. Typecast mom. Ja. Altså er det flere kjente ansikt. Men altså, jeg vet jo at du vil digge denne siden du er fan av The Raid-filmene. Ja. Men det er på en måte, altså, den ordentlige hovedrollen i serien er spilt av Soap Dirishu. Han spiller The Guy, på en måte han vi følger. Ok. Han er god skuespiller, han. Oh my god. Dang. Jeg ble skikkelig surprised. For å legge fram serien sånn veldig enkelt, så følger vi, altså, der av serienavnet, altså den kriminelle delen av London. Og de, altså de store gjengene da. Ja. Og vi er på høyt nivå. Ah, ok. Der er det snakk om masse penger. Så det er et sånn type crime syndicate som styres av en fyr som heter Finn Wallace. Som er på en måte han som har samlet alle gjengene i et samarbeid, og som gjør at de alle har blitt søkkerike. Han blir altså drept helt i starten av første episode. Så blir altså the leader of the crime syndicate drept. Ah, shit, da er det kaos, eller? Ja. Så da er det jo sånn, alle skylder på alle, ikke sant? Og så er det sånn finnet av hvem står bak det, og så blir det jo sånn intriger internt, altså det blir jo helt kaos. Ja. Og så følger vi jo da, altså mange, og det aftermath av dette, involverer også noen danske leiesoldater, altså, it's so good. Altså det er ikke sånn super imponerende story. Det er bare sånn, altså, mye bedre story enn det er i The Raid-filmene. Men det er så latterlig bra skuespill. Altså, det er tider hvor jeg bare, det er noen torturering-scener som er, altså, det er nesten så jeg ikke klarte å se på. For det var så brutalt. Og mot slutten, altså, det er en episode midt i som er helt syk. Altså, da så jeg, altså, hagle mot hodet på 10 centimeters avstand med han. Og det er mye kniver, og altså, jeg så i hver episode en sånn fighting-scene som jeg ikke har sett før. Og det er så gøy, ja. Fett. Ja, men da skal jeg få sett. Er det flere sesonger, eller bare én sesong? Ja, det er én sesong ute nå. Ja. Og så kommer den nyen. Nice, nå skal jeg ikke. Altså, jeg tror det originalt nesten kanskje skulle vært en miniserie, men også ble den så populær. Så den ble aldri på en måte lagt frem som en miniserie. Men jeg tror det er noen andre, for det er Sky som har på en måte laget serien i
The Great Britain. Og så er det noen andre som har tatt over nå, tror jeg. Jeg tror de bare pumper mer penger inn i det. Ja. Så it's a thing. Nice, nå skal jeg få sett det. Det var altså, det var veldig deilig med en sånn type serie egentlig, som er sånn, altså det er en actionfilm på en, jeg tror første episode er halvannen time, og så er de andre på en time. Nice. Om jeg husker riktig. Så ja, det var underholdende, ass. Alright, jeg har ikke plukket opp noen serienyheter heller. Ikke heller. Faen, dårlig på nyheter i denne uka her. Yes. Det har ikke vært noe... Det har bare vært GameStop-aksjer. Ja, det har vært aksjeprat hele fucking uka, altså. Oh god. Men spill da. Ja, ok. Dead Star. Ja. Det er et dead game. Fordi det er det multiplayer? Når du trykker på play-knappen, så kommer det opp bare en error-melding på nettverksfeil. Så det er et multiplayer-spill, hovedsakelig multiplayer-spill, som lagt ned. Men det var, som de la ned serveren en halvt år etterpå at det kom på PS Plus i 2016. All right. Så yes, så jeg spilte tutorialen. Og så kan du spille sånn free play. Og så bare er det sånn der, du spiller mot botter eller sånt, og du setter opp et sånn match, en quick match system da. Så du spiller bare en match, men det har liksom ingenting å si. For det er, ja, det er ikke noe sånn progress eller noe, det er du bare spiller for litt funs, og okay, så ferdig. Jeg kan ikke glippe av noe særlig. Ikke, det gjorde jeg ikke forrige gang heller, føler jeg. Men det var første gang jeg har spilt et spill som ikke fungerer lenger. For det er jo meningen at det skal være online-spill. Ja. Det er jo sånn, det skal være combat sånn. Så spillet er da, det er, du styrer et romskip. Du har en romstasjon. Du kan samle inn noen materials, og skyte noen asteroids for å mine dem, for å oppgradere romstasjonen din eller spaceshipet ditt. Og så er det andre romstasjoner i nærheten som er fiendtlige, som du kan drepe på taver. Og that's it egentlig. Ah, kult! Yes. Sounds complex. Ja, og så er det sånn 2D space shooter. Du har tre skip som er loadouten din, så du kan velge et skip som er raskt, et men skyter ikke så bra, et sånn treighet men er veldig heavy, og et sånn balanseskip. Så du kan bytte mellom dem, og så er det upgrades på skipet. Du kan få med noen sånne små skip etter deg fra romstasjonen din, så du kan... Det er jo en kule oppgradering, men når jeg kun spilte tutorialen og kun kan spille en sånn quick match, ja, som... Ja, så er det ganske kjedelig. Den ser jeg, ass. Ja. Men jeg føler jo nesten at det, nå må jeg jo teste jeg også, siden jeg har liknet det. Nei, ja, du gjør bare å teste. Det er jo ikke noe du går glipp av. Eller, det er jo noe vi har gått glipp av, så vi spiller det 5 år etterpå. Og der, tror du det var etter... et ting? Ikke, det kan jo ikke ha vært det når man lagt ned serveren. Kanskje det var en kult klassik? Et halvt år etterpå. Det er spesielt. Altså, jeg vet jo ikke hvor lenge spillet var ute sånn originalt, da, men fra det kom på PS Plus, så gikk det et halvt år, tror jeg, etter at det la ned serveren. Så det er mulig at det kommer et år eller to før det igjen. Ja. Weird, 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 ass. Weird, weird, weird. Ja, ja. Ellers så har vi jo gamet litt... Først så gamet var litt Overcooked. Ja. Det var jo bare litt sånn crazy baner vi bare tok. Yes, veldig lite kommunikasjon. Veldig lite, bare kaos. Vi klarte jo en bane for dem, tre stjerner. Yes, men det ble litt sånn, jeg måtte bare prøve å lese hva dere gjorde, og så prøvde jeg på en måte. Ja, og det er det jeg også har gjort når jeg har spilt med Henrik og Annika. Ja, jeg har sikkert lenger taktikk vi. Og så planer vi at altså, jeg tar altså, disse to tingene, og så må du ansette disse to tingene, og så er det ofte en sånn ting som, altså dette må vi begge ta. Ja. Men når jeg har spilt, spilt med Henrik, så har jo dem hatt sin plan fra før, så jeg bare har vært, ok, hva skal jeg gjøre? Så det var sånn, hva trenger jeg? Oppvask? Ok, jeg kan ta oppvaska. Ja. Ikke sant? Jeg ble faktisk litt overrasket over
bra vi egentlig klarte å få det til etter hvert. Bortsett fra den siste banen da, som var insane. Ja, da, bare ta en titt på hvor jævlig det kan bli. Altså, det var tullete så vanskelig det var. Ja. Yes. Men artig det, full kaos. Mm-hmm. Så fortsatte vi på Bloodborne. Ja. Tok noen bosser, flere bosser. Nå har vi kommet et stykke. Du sier ikke hvor langt det er, men altså, jeg har ingen referanse på hvor langt det er, men jeg føler vi har spilt en fucking stund nå, ass. Men en ting vi må tenke på er at vi spiller tre ganger. Ja, det gjør vi også. Vi gjør hver ting tre ganger. For når jeg spilte det, når det kom, så brukte jeg, da satt jeg hardt og gamet, men da brukte jeg en helg, sånn tre døgn da, nesten. Svett, ass. Så kanskje 24 in-game timer da. Mm. Og det er en playthrough. Kanskje 20 timer da, ish. Ja. Altså, vi kommer til å holde på lenge. Og så har vi jo de DLC-ene også. Hvis vi har lyst til å kjøpe dem. Ja, og så er det bare å gå rett over på Dark Souls i den spillet. Var ikke det Henrik ville? Ja, det er også. Han ville. Jeg har treeren. Ja. Men det har jeg på disk, så det må du kjøpe hvis du skal spille det, så det har det ikke noe. Og jeg tror ikke det har vært noen plusspill. Eller originalt Demon's Souls til PS3 var på pluss en gang, men... det vil jeg spille på PS5. Ja. Så når du og Henrik skaffer dere ja, når dere har PS5, så kan vi sprøve det. Ja. Så om det blir neste etter Bloodborne, så får vi se. Eller så kan vi jo se på Dark Souls om de er på salg eller noe annet. Jeg tenker hvorfor jeg skal gjøre til det her. Altså, det er veldig gøy å spille sammen da. Det er jo det som er hele greia, synes jeg. Ja. Men så har vi jo faen meg... Vi har Borderlands, vi. Ja. Det har vi også. Det kan vi jo kanskje spille etter Bloodborne. Altså... altså, jeg ville aldri spilt Bloodborne alene. For jeg husker det der det første stedet. Mm. Altså, inni byen der. Ja. Og alle de folka, så jeg bare kjente den der at altså, dette her ville jeg aldri spilt. Never ever. Ganske stolt av at du faktisk klarte å pushe deg til å komme til første co-op-stedet. Det er kun fordi vi satt og pratet samtidig, og dere gjorde det samme, og jeg fikk tips underveis, og ikke gå hit og sånn. Yes, vi coachet deg, og vi gikk liksom på litt sånn i forveien for å sånn scoute litt hvor du kunne gå, ikke uten at vi spilte samme sted. Ja, samtidig. Og så var det første sted vi møtte på Sekkemen, så var det bare sånn, jeg bare bedt. Altså, jeg klarte å snike meg rundt og bare droppe alle. Jeg fant ikke en eneste fyr der. Ja, men det husker jeg første gang jeg spilte alene, så var jeg sånn, ble jeg sånn irritert og forbannet og redd. Og sånn, nå kom jeg helt rundt sted, mistet liksom, jeg hadde ikke noen lampe lenger, så jeg kunne ikke dra tilbake noen sted. Det var sånn, fuck. Ja. Det å spille det alene, det var artig det også. Ja. Jesus Christ. På en annen måte. Nei, det er ikke for meg, yes. Ja. Men artig at du liker, jeg vet ikke, liker du det samme også? Eller bare piner du deg gjennom det? Når vi spiller sammen, så er det veldig gøy. Ja. Så fort du på en måte ringer i bjella og er sammen, så er det, da er det gøy. Når jeg gjør det alene, altså det er ikke gøy. Da drar jeg meg gjennom. Ja, for det er et helt annet spill i alene, liksom. For da er det kun deg. Fucker du opp en ting, så dør du. Mm. Eller du kan da, ja. Men er vi tre stykker, så kan vi liksom... Du kan bare gå litt vekk. Du kan gå litt unna hvis du sliter litt med liv. For fiendene kan kanskje gå på de andre, liksom. Så da har du litt mer tenktid. Ja. Fittus kattus. Og så den siste bossen-sukt, som er tre stykken. Så det var jo easy når vi tok inn tre stykken. At dere bare holder shit til bossen her, og så bare husker du den, eller tørker du? Ja, husker du den da? Og så tok den, og så bare, jeg tenkte at dette var jo den kjedeligste bossen, var liksom mitt inntrykk. Ja.
Men å ta det alene. Ja, det vil jeg tro er noe helt annet. Tre stykken som slår på deg med samurai-sverd, eller hva faen det er for noe. Det var bare... Åh. Nei, takk. Nå. Altså, de var jo så forskjellige også. Vi, altså, vi har tatt det to ganger hittil, og jeg merket at det, første gang da fikk jeg han med... Hvordan hadde han flammen? Eller han dodget så på juling. Så jeg brukte så lang tid på den, og så andre gangen så fikk jeg en av de med et eller annet miljøvåpen, og da gikk det jo så mye raskere. Ja, for det første gangen hadde jeg han med samurai-sverd og sånn flammekaster. Ja. Han, var, han er nok den letteste, så han dør fortest. Ok. For han dodger du bare flammene til, og så slår du masse på den, og så spruter du litt flamme ut, dodger du litt redd, og så, ja. Oi, ja. Men han fikk andre gangen, han var den hardeste, for han hadde kun ett samurai-sverd som han slår dritmye med, og han er rask. Mm. Så jeg vet ikke om det var borti han. Altså, andre gangen vi gjorde det, så da drepte jeg filmen veldig fort. Altså, ja. Alt for fort. Ja. Altså, jeg trodde, nå er det noe, jeg tenkte nesten at nå er det noe feil. Ja, ja, ja. Det er mulig du fikk min da, for jeg fikk Henrik. Henrik hadde den første, eller han og jeg fikk andre gangen, ja. Eller så kan det bare hende at skillsene mine bare hadde eksplodert. Kanskje det? Kanskje det, vet du, du bare maksa statsa dine, bare bam, og så... Hva har skjedd? Hva har skjedd? Helt ærlig da. Ratt, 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 ratt. Nei, men altså, yes. Jeg altså, glemmer meg til å fortsette, ja, det er... Det ble ganske svett på lørdagen, altså. Da satt vi en god stund. Ja. Deilig avkobling, altså. Ja, ja, det er bra. Det er bra du liker det. Og så kommer det noen morsomme steder som jeg husker, som er sånn... Vi fikk et... De der aliens, vet du. Hva faen lite... var det for noe? Ja, for det er bare sånn... Det er så random, for de fikk liksom tre fiender som er så aliens. Så det kommer etter hvert. Altså, kommer når jeg kunne... Jeg tror du faktisk var på do eller noe sånt, men for dere snakket om at det er en sånn enda en på en måte en sånn del av hagen i Hunter's Rest, eller hva det heter. Ja, Hunter's Dream. Ja. Så er det en sånn hage bak huset der, og der hadde ikke jeg vært enda. Og så gikk jeg dit, og så kunne jeg få velge hva slags hatter jeg skulle ha på de der jævla... Messengerne. Ja. Herregud og teit, ass, det var så moro. Ja. Så jeg fikk den til å matche meg da. Fordi at what the fuck ever. Ikke sant. For det er noen items du plukker opp innimellom. Så kommer det sånne forskjellige hatter du kan sette på den. Selvfølgelig. Yes. Så det er noen morsomme ting. Ja, morosomt ass. Ja, morosomt ass. Ratata. Ratatata. Og så runder jeg Cyberpunk. Ja. Hva det skjedde. Jeg lurer på om vi går til å snakke om dette spillet. Ja det, for nå er det jo sånn. For jeg kjente jo shit, jeg spilte jo en del i romhjul da. Og så kom jeg hit igjen, og så fyrte jeg det opp i, vet ikke, en time. Og så bare nei. Og så kjente jeg på en vente litt. Og så har jeg, nå har det på en måte gått så lang tid at nå må jeg bare vente og så begynne på nytt. Og da tenker jeg, da venter jeg til fullverdig PS5-versjon, og gudene vet når det kommer. Den må jo bli utsatt. Ja, for nå har de sagt late 2021. Mm-hmm. Er det ikke det som er roadmapet deres? Ja, altså siste halvår er vel ja. Det de har sagt. Ja. Men da tenker du å starte helt på nytt fra scratch? Ja, og jeg er 50 timer inn. Over 50 timer. Men altså nesten. Altså jeg har gjort introen. Ja, for du er jo i starten på Act 2 uten å ha gjort noe med mission der, er ikke det? Altså jeg redda som du vet på strippeklubben. Ja, Evelyn Parker. Evelyn Parker, jeg redda henne. Ja. Og så på en måte, hun ligger krøpet sammen i en seng. Og så har jeg gjort så mye sidestuff. Også ikke offisiell sidestuff engang. Nei, det er sånn der
ja, sånn der rusk og rask. Rusk og rask, ja. Police, stuff og gangs og litt sånne ting. Tjent meg søkkerik, kjøpt masse biler. Men jeg vil stille deg samme spørsmål som jeg stilte Sigurd, og så vil jeg egentlig ikke vite noe mer enn det. Og som er at, er du fornøyd med storyen? Er du fornøyd med liksom opplevelsen av... Se bort ifra det tekniske, for det har vi jo snakket mye om. Ja, teknisk har vi snakket, men jeg... For Sigurd sa den at han skulle ønske at altså, det var litt bedre, altså, at det var en sånn annen ting. Ja, fordi jeg likte hvordan det slutta, men også synd... Men jeg litt sånn tenker tilbake igjen til det med main story og official side missions, at det, jeg synes ikke det henger bra nok på greip, liksom, sånn... At hovedmissionen ditt da er jo liksom å fikse det der Engram-greiene. Du er jo døende. Det er jo hovedgreiene her. Det er sånn race against time. Altså, be very careful now. Ja. Men jeg har gjort alt av official side stuff, og det har liksom sånn... Når du har det tidspresset i main storyen, så har du ikke det noe å si på open world eller noe. Så det, jeg har jo ikke... Den sammenhengen der da, det har gått så lang tid mellom jeg har gjort main story at jeg misser sånn the importance av main storyen. Ja. Den detter litt vekk når jeg gjør så mye side stuff, og så kommer jeg tilbake til main storyen, og der er sånn, å, jeg må redde meg selv på det, det er på det main storyen, og så gjør jeg 10-15-20 timer med side stuff, og så, ok, nå gjør jeg det igjen. Ja. Så det er sånn, det dabber litt vekk fra hvor viktig main storyen er. For sånn er det jo i mange av disse spillene. Altså, jeg følger det eneste som også virkelig har fått det til av Rockstar, og selv om de introduserer da en døende hovedkarakter, så var det vel liksom såpass på slutten. Ja, ja, ja. Men her er det sånn fra starten av, liksom sånn, ja. Det er det som er main storyen, at du skal finne en løsning på det. Og sånn, jeg også husker da, den der... Når du kommer tilbake til leiligheten og altså you're fucking dying, og du har liksom en så sinnssyk konfrontasjon med med Johnny, og så kommer du ut, og så begynner jeg å gjøre sidestep, og så er det bare sånn, jeg må innrømme at det, sånn som Henrik sa, da sleit jeg litt, ass. Det var liksom ikke logisk. Nei. Så det er det som... Men hvis jeg kun hadde fokusert på main storyen, så er den alright i seg selv. Og jeg liker alle side missions, sånn standalone, sånn hva de gjør og alt du gjør der. Ja. Det er bra karakterer, bra dialoger, bra development av det. Men sånn helhetlig så blir det litt sånn... Satt de sammen, da, så blir det feil. Ja, skjønner jeg. Men jeg er også... Ja, det er en alright slutt, synes jeg. Alright. Det er en alright slutt for å være et action-adventure-spill, men ikke en alright slutt for å være et RPG-spill som det var markedsført som. Bare, jeg lurer på, altså, vi har jo gått i fella før på å overhype spillet for høye forventninger, men altså... Det er ikke vår skyld at det skal være markedsført som beste revolutionary RPG of all times og sånt. Ja, fordi at jeg husker liksom hvor høye forventninger jeg hadde til Red Dead 2. Altså, jeg hadde skyhøye forventninger. Og de siste månedene og ukene som ledet opp, altså, jeg kan virkelig ikke huske å ha vært så gira ever på en release av noe nytt. Og det innfridde. Altså noe så lattelig. Altså har jeg på en måte, altså det var ikke helt det samme startpoeng siden at det gikk over så lang tid, men jeg hadde også en sånn insane hype der. Disse Night City Wires, altså. Ja. Så at du klistret hver episode. Altså kommer launchen, og så startet jeg å spille, og så er det bare sånn, jeg trodde det var noe feil, husker jeg. Sånn. Så typ jeg, åh, det er sånn du skal se til, ok, ja, da har jeg bare, altså, det er sikkert litt tid å vende seg til. Og så skal jeg komme inn til byen og møtte han der Dexter Shaw, eller hva han heter, og så inn i bilen med han fra traileren og sånn.
eller første teaseren, og så bare sånn tar han ikke sigaretten eller siggen eller sigaren sin inntil munnen en gang når han skrek, og alt er bare sånn, det ser ut som et barn som har mart, ikke sant? Og bare sånn, så jeg husker vi satt med en sånn uggen følelse, bare sånn, ja, den helgen der right. Så jeg fikk lyst til å sånn, skal jeg gidde å spille med? Ja. Og da, men så kom for meg den, ikke den aller første patchen, men den første store patchen. Mm. Den kom jo på fredagen eller lørdagen eller noe. Og da altså ble spillet bare sånn, wow, holy shit. Ja. Og så var det jo det helt fram til da, jeg tror det var lille julaften eller noe, hvor den andre patchen kom, og da skrudde ned kvaliteten for å øke stabilitet. Og da, altså, da klarte jeg gass. Det er kun PCMS som har reddet at jeg har spilt ferdig. Mm. Hadde jeg ikke hatt PCMS, hadde jeg ikke spilt. Da hadde jeg gitt opp den uka der, ja. Tror jeg. Ja. Men jeg, når jeg fikk en melding at PCMS er på vei, så hadde jeg sånn, ok, da kan jeg liksom kun gjøre litt sånn rusk og rask til PS5 kom, og så fikk jeg PS5, og så så det mye, mye bedre ut, mm. Og så spilte det mye, mye bedre enn det standard PS5 gjorde. Mm. Så jeg brukte 80, ja, nærmere 80 timer, tror jeg. Ja. Spilte jeg. Yes. Hei, hei, gud, nå vet du hvor lang playthroughen min går til å bli. Jeg la inn 50 timer nå, det gjør meg ingenting å starte på nytt. For verden er altså helt spinnvill. Den er så svær og så detaljert. Og så tom. Og så tom. Så jeg håper da at hvis jeg, nå som jeg først har bestemt meg for å vente, så ja, men det er det beste bedre. Tipset er å bare vente. Ja. Vent til PS5-versjonen, fullverdig versjonen kommer. Ja. Ellers må jeg bare oppgradere PS min til helvete, og så spille det der. Kan det bli gøy å snakke om spillet om et år eller noe annet, da? Ja, på one year anniversary. Yes. Jesus. Oh god. All right. Ellers så har jeg spilt litt Portal 2 med Marius, litt med Portal 2. Ah, nice. Og det er altså baner hvor vi føler at, faen, er vi dumme, eller? Altså, hva? Ja. Men hun, Gladys, å, er så morsom. Og hun klarer, altså, jeg husker det jo lenge siden jeg har spilt til det nå, men hun kommer altså under huden min, og så klarer hun på en måte å si ting at Blue gets one point for bla bla bla. Altså, er Marius blå, ikke sant? For sånn, god fucking doom it. Fuck you. Det er så, hun er så godt skrevet, altså. Har du spilt til Portal 2? Du har spilt det før? Ja, som jeg sa, altså, det er jo veldig lenge siden, men jeg husker på en måte den der feelingen hvor fy faen, og sinne jeg kunne bli av å spille det jævla drittspillet der. Men spilte du den co-open også? Ja, vi spilte vel sammen. Ja. Spilte vi sammen? Jeg lurer på det. Du kanskje? Jeg husker jeg spilte det. Ja. Jeg lurer på om vi gjorde den sammen. Ja. Kan stemme det. Men jeg har også spilt det litt med MyBit også, for det kan... Ja, kanskje vi spilte det. Think so, ass. It's so long ago. Yep, det er noen år siden, ass. Alright. Spillnyheter har jeg faktisk plukket litt opp. Ja. Første er at når det gjelder Skate 4, som EA var så lurer å si at vi skal lage Skate 4. Mest tullete annonsmenten jeg har hørt, ass. Det er jo ikke, altså det er for, jeg vil fortsatt ikke si at det er noe større sannsynlighet for at vi får det eller ikke. Men det er sagt at vi skal lage, men ikke mer enn det, nei. Ja, nå har det kommet en oppdatering som er da at nå har EA founda et nytt studio som skal jobbe med Skate 4. Og det inkluderer, det står bare, det heter Full Circle. Mm-hmm. Og det står, quote der, includes talent from the original Skate team. Så det vil si at det er et nytt team som har noen få av det originale teamet er sånn jeg tolker det. Nice. Men hvem vet, kanskje om 8 år og
altså 8 år med hype og faktisk 2 år med development, så får vi et veldig mediocre nytt skatespill. Altså det velger å se for meg det som nå. Ja, hvordan er, har ikke Instagram til IE alltid vært sånn spammet ned med Skate 4 kommentarer? Ja, det har vært i mange år, altså. Det er som å gå på Instagramen til Garth Brooks. Water Champ. Wow, wow, is this Skate 4? Oh my god. Holy dive, ass. Ja, ellers så leste jeg at de slapp nyheten i går, så slapp Santa Monica Studio at i dag så kom patchen til God of War fra 2018, som enhancer spillet både på PS4 Pro og PS5. Ja. På PS4 Pro, når jeg spilte, så kunne jeg, sånn som alle de på en måte nyere eksklusive spillene, så kunne du på en måte velge mellom framerate og hva kvalitet, sånn type 4K da, altså. Ja, det er sånn kvalitet på grafikken eller stabilitet da, ja. Og sånn er det jo fortsatt på PS5 med eksklusivene, sånn som Marvel Spider-Man, så kan du velge altså 30 frames og ray tracing. Eller så kan du velge 60 frames uten ray tracing. Ja. Og det er vel litt sånn, sett Reddit har vært litt splittet på hva de liker. Altså de fleste spiller en del på ray tracing for at det er så insane å se hvor fett det ser ut. Og så går de over på frameraten, for at det, når du har opplevd høyere framerate, så er det tydeligvis veldig vanskelig å gå ned igjen. Ja. Så, men God of War, jeg har ikke lest så hardt på dette, men på PS4 Pro så er de, disse to på en måte altså slått mer sammen, så de kaller det en sånn checkerboard resolution. Ja. Så det er sikkert noen type, altså for å, er det noe at det blir høyere kvalitet som generelt da, ja, I don't fucking know. Ja, for jeg så den overskriften, men jeg skjønte ikke hva det var. Og det, kommentarene som stod der, som prøvde å forklare det, jeg skjønte ikke det heller. Så, ja, okay. Men det store er på en måte at på PS5 så får du altså full type 4K i 60 FPS, som er altså, det er ganske brutalt på å kalle det et såpass gammelt spill som ikke var originalt på en måte laget for det. Ja. For, altså PS4-en og HDMI 2.0, PS4 Pro-en altså HDMI 2.0 har mulighet til å dra 4K 60. Men altså, ingen av spillene har på en måte klart det, selv de siste. Du måtte velge mellom en av dem. Så, men det, altså, jeg er litt spent på å se når folk begynner å spille nå, hva de sier for noe. Ja. For det er et spill jeg har lyst til å spille igjen. Det var en opplevelse. Ja. Jeg har bare lyst til å bare gå rundt i verden, for jeg har jo litt sånne ting å gjøre sånn. Jeg er ikke platinum på det, så det er ting å kan. Jeg kommer aldri til å ta alle de Valkyrie-fightene. Fuck det, altså. Nei. Jeg prøvde meg på først og bare nope. Jeg tror jeg klarte én. Jeg klarte, ja, jeg har ikke fullført den eneste. Jeg tror jeg klarte én. Men så vet jeg ikke om jeg satt ned på easy engang. Nei, for jeg tror jeg har den på normal. Men nå har du spilt mye Bloodborne, så nå kan du sikkert klare en eller to til. Nei, fuck det. Jeg vil ha storyen på nytt, altså. Ja. I hvert fall før Ragnarok. Boy. Som skal komme i år. Helt sjukt. Sånn, vi har ikke sett noe ting av den da. Så det må jo bli en type God of War. Det er sånn halvveis over til neste spill. Dette er jo ikke en full sequel. Det kan ikke være det. Hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Kan ikke være det. Jo, jo. Er det det altså? Ja, ja, jeg tolker det som at det er neste spill i rekka. Sånn, jeg tolker det som mellomspillet. Men hva er neste? Er det God of War 2? Er det det du forventer at det skal hete? Altså, jeg driter i titteren, men Men du tror at Ragnarok ikke er, som er 3 år etter eneren, ikke er neste spill i rekka? Ja.
Ja, sånn, altså på samme like sånn stort og komplekst. Jeg tror vi bruker altså så mye av det samme fra det forrige spillet. Som altså, ja, holde fuck fett, ja takk. Ja, ja, men det, ja, det tror jeg. Det lager jo ikke en ny verden. Han skal ikke dra til mytologi i Japan, nei. Det blir jo samme mapper vi har vært på, med litt forbedringer og ny story. Men det er ikke langt. Ja, men sånn som jeg ser på det da, så er det typisk sånn, altså det er ikke Uncharted 5. Det er dette er det ekstra spillet som kom. Lost Legacy? Nei. Det kan hende, ja. Det var et annet spill som hadde, jo, Spider-Man. Altså det blir sånn Spider-Man. Spider-Man Miles til Spider-Man Morales. Miles Morales. Det blir en sånn, et sånn type spill. Jeg tror, fordi jeg tror ikke Miles Morales er vel ikke like langt som meneren. Jeg tror ikke det. For det er også priset som 349 eller noe. Det kan godt hende. Ja, for jeg tror Ragnarok er 699 eller hva det er for noe, 899 eller hva den nye prisen er. Mm. Jeg tror det er full on game. Altså, jeg har bare feelinga på at etter vi har spilt det, så blir det sånn, altså, en jævlig god oppfølger til God of War. Mm. Men at det på en måte bare sånn, altså, scratching the itch frem til du får det neste store. Ja, det tror jeg du sa feil, ass. Det tror jeg du sa feil, ass. Ja, men fordi at de driver jo og ansetter som faen nå for altså det neste spillet. De ansetter som juling. Ja, det er avsluttende trilogien. Så, altså, som sagt, bare mark my words. At når vi er ferdige, så bare sånn, holy shit, det neste spillet, altså, det blir stort, det. Ja, for det blir nummer tre i den nye trilogien, ikke sant? Mm-hmm. Mm. Yes. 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 Alright, skal du ta The PS Plus? Ja, Destruction All-Stars. Det er vel det til PS5. Det lanseres vel i dag også, tror jeg. Ja, fordi at Henrik skrev vel det at det, altså, sånn som Bugsnax, så bare, altså, kommer det for free til PS5. Yep. That's so cool. Altså, de er så on the fucking ball. Ja. Og det var vel pushet litt også, for det skulle kanskje komme på launch, det, men det ble pushet, og så bare kommer det på pluss også. Det var jævlig nice. For er det, hvilke studier er det? Er det Ubisoft? Jeg fikk sånn Ubisoft-vibe. Nei, det er vel, det er jo eksklusivt, tror jeg, så det må vel være noe eksklusivt shit. Skal vi se. Hvem er det som har laget det? Ja, Sony. Nei, skal vi se. Developers Lucid Games Limited og Wushu Studios Limited og XDev. Hva faen er det for mye rart her da? Det er Sony Interactive Entertainment da, som står for publisher. Så det er jo noen firmaer Sony har. Mm. Ja, Lucid Games står som hoveddeveloper. Ja. Så det kommer jo rett på. Ja, det er så nice. Det virker som en sånn her ny type Rocket League, bare med Fortnite-karakter. Du kan hoppe ut av bilen? I don't know. Ja, det er sånn Rocket League med pluss Fortnite. Jeg vet ikke, det ser bare spinnvilt ut. Ja. Spinnvilt. Det ser ikke mitt type spill ut. Nei, det er sånn herre rundt og har det gøy litt, men ja, det kan være gøy. Ja. Sikkert gøy litt, da. Ja. Noen spill som blir ligget installert på konsolen din. Ja. Og så kommer Control Ultimate Edition, både PS5 og PS4. Hva er det du sa en gang til? Control. Ja, ja, yes. Ultimate Edition. Yes. Ja. Det var det jeg kjøpte. Det kjøpte du i fjor høst, vel? Ja. Det var også Ultimate Edition. Ja, du kjøpte Ultimate Edition, ja. Det var det som var på salg. Ja, ja. Ah, ja. Altså, jeg tenker aldri, altså, jeg tenker aldri på den biten her, for at altså, nei, for da kan du ikke kjøpe noen spill. Jeg kjøpte jo spillet, altså, hadde jeg hatt tid til å spille og prioritert å spille, så hadde jeg jo spilt det.
Altså, herregud, betale for spillet. Folk har brukt enormt med tid og penger på. Du bare sponsorer dem, så det er bra. Kjøp en Safari, altså, herregud. Gjør meg ingenting. Og Concrete Genie til PS4. Ja, det sa meg ingenting, kjenner jeg, altså. Det husker jeg, for det er sånn. Jeg tror du har støtte for PSVR. Jeg tror ikke det er PSVR eksklusiv, men jeg tror jeg støtte for det. For det er sånn en kid som går rundt i en. Han. Det er sånn der tagging på vegger, men jeg skjønner ikke helt hva det er for noe. Ok. Men det er sånn det er. Ja, for han går rundt og tegner på vegger, og så er det maler på vegger, eller tagger i hvert fall. Jeg vet ikke. Men så er det sånn noen stuff. Jeg ser ikke hva gameplay går ut på egentlig, annet enn at det er noen tagging. Det er noen monstre som tagger, og så begynner de å leve og sånt. Jeg vet ikke. Men ja, det blir vel en leks. Ja. Ja, jeg bare kom på en sånn tanke til med God of War, er jo da at jeg, altså, jeg skal love deg at det kommer på PS4 og PS5. Så det er på en måte ikke den der sånn store nye. Det er på en måte litt av det jeg legger i det, at det, altså, det store neste God of War-spillet blir sånn bygd for PS5. Du tror ikke neste blir? Nei, dette blir begge deler, PS4 og PS5. Fordi at det er bygd på, altså, alt det første var bygd på samme motor, samme verden. Men nå har de jo kommet med PSM upgrade. Ja, ja, ja. Så da, de allerede, da blir det samme de, greia på det neste spillet siden det kommer i år. Ja. Yes. Men også gapen. Jeg tror også mange developers lager flere spill til både PS4 og PSM på grunn av at PSM kan spille bakover. Hvertfall de Sony-studioene. Ja. For Sony har vært veldig harde ute med å si det, at vi skal supportere PS4 i mange år til. Ja, men jeg tror altså flere. Jeg måtte alle developers vil tjene penger, så da lager spillet til både PS4 og PC. Altså i hvert fall frem til de nye konsolene er mer tilgjengelige da. Ja, ja. Sikkert i to år til. For det på en måte blir sånn at du kan plukke opp en ny konsol absolutt når du vil. Jupp. For nå er det som i februar, og det er fortsatt, jeg vet ikke, fem spill som er eksklusiv PSM-spill. Mm. Og det tar nok lengre tid før det er mer enn det. Så er det fortsatt sånn store tystnad på når vi får flere konsoler. Ja, i går eller i dag så er det lansering av PS5 i India. Yes. Så dem vil også ha PSM. Yes. Det er noen som bor i India, gitt. Ganske mange også. Det er nok mange. Alright, det var the news. Alright, det var the news. Andre ting da. Jeg har nesten ikke vært ute i døra. Ikke jeg heller, ass. Altså, jeg har fått med at matvarer levert på døra. Altså, jeg har vært ute og lufta meg. That's it. Ja, jeg tror jogger en gang i uka. Ja. Og, nei, det er altså. Nå er det kjett. Men ja, det er deilig å også henge litt virtuelt. Ja, nei, det er det. Man må bare få til. Yes. Så det er bare å overarbeide meg selv mens jeg, altså, det er ikke noe annet å gjøre. Har ikke noe annet å gjøre, så bare å jobbe på. Yes. Cash money. Yes. En experience. Experience. Hjemmelekser da. Da har jeg. Æren. Altså, jeg har kjøpt filmen allerede. Nå er det å huske hva den heter. Fjernkontrollen ligger lenger enn meg, så jeg får ikke skru på TV-en og sjekke iTunes. Jeg kjenner en cover igjen. For den kom i fjor. Goddammit, jeg skulle tatt opp den av i sted, vet du. Ja, vi har. Det tar oss god tid til å vente. Her. Synchronic.
Det er en sci-fi film. Jeg elsker sci-fi, altså. Nå er det på tide å se litt sci-fi. Ja, ja. Jeg så han Anthony Mackie og trynet hans i noen filmer som havnet på iTunes. Han spiller så jævlig mye for tiden, altså. Ja. Så jeg har kjøpt den. Og så har jeg også kjøpt en tidligere film av denne regissøren som jeg skal se en eller annen gang. Justin Benson. Den andre filmen jeg har kjøpt er The Endless. Så begge de har tenkt å se et opptime. Denne uka så blir det Synchronic. Den kommer til the UK, står det. Eller kom 29. januar 2021. Så I don't know what the deal is. Men, altså, det er, følger, det er så lenge siden jeg har sett noe nytt sci-fi, og det, I fucking love it. Ja. Cool, hva blir det da? Ja. Jeg aner ikke hva det handler om. Bare at det er sci-fi, nei, og at det er en fyr jeg liker på Twitter, jeg har anbefalt. Nice. Cool. Så er det jo fyren fra Fifty Shades of Grey. Yay, Jamie Dornan. Som, altså, jeg har sett den første Fifty Shades of Grey. Ikke den andre, eller lurer på den tre år også. Fordi at eneren, ja, altså, så dårlig skuespill, er det lenge siden jeg hadde sett, altså. Ja. Uffa meg, altså, de var ikke komfortable i det hele tatt. Og hun, hva er det hun heter da? Hun spiller Peanut Butter Falcon, vet du. Hun, ja, hva heter hun da? Bræh! Shades of Grey. Hun heter, jeg hadde Dakota i hodet. Ja, Dakota, ja, Johnson. Johnson. Er det datteren til Mr. Johnson? Johnson? Ja, er det det? Ja, faktisk. Hvem er Don Johnson? Mm. Han, er det Miami Vice? Han, oh, ja, han, ja, han er slaveeieren i Django. Ja. Han er med Nice. Det er Miami out, ja. Vice. Stemmer det. Ok, jeg er Miami Vice. Ja, jeg har ikke sett Miami Vice. Ikke ærlig, men jeg bare vet at han, Don Johnson og Miami Vice, det er, that's it, det er greia. Ok, nei, det visste ikke. Men jeg har ikke sett. Ok, nei. Jeg tror jeg har sett en Miami Vice-film. En litt sånn nyere igjen. Ja. Det må stemme, altså det er jeg rimelig sikker på, ass. Colin Farrell, Jamie Foxx, Miami Vice. Ja, jeg lurer på det, ass. Er det en greie? Det er noen år siden det ringte noen bjeller. ...2006. Skal vi se coveret? Ja, den har jeg sett. Det er mange år siden. I don't remember, ja, shit. Nei, jeg ser på bildet. Jeg tror kanskje jeg har sett den. Men jeg vet ikke. Den ser veldig generisk ut. Yes. Ja. Altså, jeg bare ser på 80-tall TV-serie. Hva faen skal du gjøre? Nei, skal vi prøve å synke lydfiler da? Å, oh, herregud. Ja, men det kan jeg prøve på. Så får vi se hvordan det går. Å, oh, shit, skal jeg tippe på en grøn knappe for å spille inn? Eller for å starte? Ja, jeg skal ikke exit nå for å stoppe record. Ja, men da var vel dette et. Dette var det. Da får du takk for nå. Ja, takk for nå. Og så får du takke for alt. Takk for, kanskje ikke alt, men nesten alt. Takk for nesten alt. Ja, og så takk for oss. Mest for deg, altså litt for meg. Jeg føler det var helt feil rekkefølge. Men det får så være. Ja, greit. Ok, bye. Ha det.